Dette er Norge. Og dette er Haugesund. Dette er Thomas. Og dette er Christian. Hei. Du må sjekke om du er i fokus. Sammen skal de kjøre på tvers av Norge. Fra Haugesund til Oslo. Fra Oslo til Sverige. Sverige til Kristiansand. Og tilbake igjen til Haugesund. En reise på nesten 20 timer. Som vil si nesten 1200 kilometer. De skal reise over fjell. Gjennom storbyer. De skal møte venner. De skal krysse landegrenser. Kjøpe billig snop i Sverige. Ta en ferje. Og vente i bilkø. Et stort eventyr ligger foran dem. Og det vil være mange hindringer på veien. Vil de klare å komme seg gjennom reisen fra lørdag til søndag? Dette er Norge på tvers med Thomas og Christian. Hallo alle sammen. Vi er nå plutselig i Sverige. Unnskyld, nå har jeg nettopp ødelagt et språk, men jeg håper det er greit for alle mine svenske seere. Jeg tror ikke akkurat det er så mange av de da, men hvis det er noen der ute, så hallo, hallo. Nå er jeg i landet deres. Ja, det er jo altså Sverige dette her. Vi kjører på en slags motorveiting. Veldig, veldig kult, veldig stilig. Den bilen som i forrige klippet var foran oss, er nå bak oss. Så ja, det er fortsatt et mysterium. Oi, der var det litt støy på vinduet. Og det er fortsatt et mysterium for å finne ut hvem det er da. Så dere trenger ikke å stresse med det. Uansett, som dere ser, så er Sverige ganske... ganske mye mer av det samme som Norge da. Det er jo land og... trær og stein og vei da, selvfølgelig. Så det er ikke så veldig spesielt da, så det er så mange som skryter av at det er liksom Sverige, det er kjempekult. Men jeg skjønner ikke helt greia jeg, altså. Det er jo bare masse med mer. Ja da, vi finner ut av det. Nå kommer vi inn i Sandefjord. Så vi ser jo om det passer da. Jeg trodde nå at Sandefjord var et norsk sted jeg da, men der ser du. Så mye er min geografi. Ferie til Sandefjord. Åja, det er det, ja, stemmer. Så den veien til ferie. Ok, så stemmer Nilsinge. Og vi hoster litt her ennå, men det er ikke fint. Nå kommer vi til Blomhømsmoten. Og ennå er skilt. Hva sier det, må tro? Strømstrøm Nilsinge. Så det, nå skjer det, folkens. Nå inntar Mr. Lee-films Sverige. Og det er stor begivenhet. Og dette skal gå fint. Så da snakkes vi når vi er nærmere i Sverige. Ok. Hei. Hei. Nå er vi her. Nå er vi på... Strømstad. Strømstad. Og nettopp vært inne og handlet... Masse snop. Handlet masse snop. Masse snop. Der inne. Der inne. Men, så er spørsmålet, dere lurer gjerne på, Thomas, hvem sin bil er det som står der, som vi har tilfeldigvis parkert på siden av? Det er sånn der noise, han. Vi fant... Jeg vet ikke hva sang det er, men hallo. Hei. Dette, for de som ikke vet, så er dette Elise fra den YouTube-kanalen som dere... Som dere kjenner til, som heter Elise et eller annet, ikke sant? Ja, close. Det er veldig close. Elise et eller annet. Subscribe, så de sier. Så hva har vi gjort for noe nå? Vi har kjøpt godteri. Ja. Og kjørt langt hit. Ja. Og så vet vi egentlig ikke hvor vi er. Nei. Men det går bra. Ja, vi har kjørt veldig langt. Ja. Ja, og du ser ingenting. Nei, jeg ser, for sola er rett i øynene. Ja, det var jo kjempebra. For sola er der oppe, skjønner du. Og... Hvor? Nei. Her oppe. Der nede. Nei. Hæ? Det var liksom gjennomsiktig å ha, ikke? Ja.
Så jo da, så står vi her da i Sverige og resten av flokken stakk inn der. Det var ikke så veldig spennende der, men det gikk fint. Det var masse snop, så da er vi fornøyd. Ja. Yes, yes. Hva sier du, Christian? Nei, det blir en lange tur hjem. Det blir det. Det blir et eventyr. Og denne reisevideoen slutter ikke før vi er fremme. Ja. Ja. Så da snakkes vi igjen. Hvordan vi kom hjem, egentlig. Hallo? Hvorfor? Når dere plutselig fortsatte å kjøre, vi bare, vi skulle svingt av der, men vi følger etter dere, ok? Og så trodde vi at dere skulle stoppe på motorveien, så vi bare, er dere dumme? Ja. Så stopper dere her? Ja, nei. Vi har god kontroll med GPS, vet du. Ja. Ja. Kjempegod kontroll. Så dere bare vet ikke helt hvor vi skulle, dere bare, vi vet at vi skal dit. Ja. Nei, men da får vi se, det er som sikkert, så er det, som dere ser, så er det quality super pris. Og nei, jeg er ikke sponset av disse heller. Skulle tro det, men ring meg. Og da har vi sagt farvel til vårt reisefølge. Og vi fortsetter reisen videre. Og nå bærer turen på den store båten. Båten som vil ta oss fra Strømstad og til Sandefjord. Er det her? Det er kanskje her. Det får vi se. And then we say, to be continued. Ja, folkens, da sto vi et lite lyskryss. For vi er nemlig i... Sandefjord? Ja, vi er i Sandefjord. Og i dag... Well, altså, nå skal vi kjøre... Fant ut at, ok, i stedet for å kjøre samme rute tilbake igjen over fjellet, som hadde vært litt sånn ensformig og litt sånn noise han her har vært før, så skal vi heller kjøre gjennom Sørlandet. Altså langs hele stripa i Norge, og så opp der. Så nå skal vi se på lokal kunst, sånn som denne der for eksempel. Veldig stilig, det er Sandefjord, her har de lokal kunst. Sorry for klikkingen, altså det er bare jeg som må stille litt på innstillinger mens vi kjører. Som dere ser, så er det her har de, i Sandefjord så har de faktisk bygninger også. Skulle ikke tro det, men de har de altså. Hvis noen av dere som ser på er fra Sandefjord, så beklager jeg for at jeg ødelegger ryktet dere ser. Men jeg prøver så godt jeg kan. Så her bærer turen videre, altså. Vi skal til Kristiansand. Cirka? Ja. Ja. Og når vi har vært i Kristiansand, så skal vi hjem. Så klokka er nå altså 4 på ettermiddagen. Og vi regner med å være hjemme i... Tja... Sikkert 11-12 tida. Kommer helt an på trafikken og været. Men som dere ser, så er det jo fantastisk vær. Dette er jo Norge på sin prime. Altså, du får jo ikke bedre vær enn dette i Norge. Det kunne vært litt varmere da, men det er jo februar, så vi klager ikke. Heia meg, nei. Vet du hva, folkens? Dette her har vært litt av en båttur som vi nettopp var på, ferjetur. Og nå skal det bli biltur. Og vips, slipper du gjennom sips, så er det plutselig mørkt ute. Og der kommer vi inn i en tunnel, ja, dette er et kult bilde, altså. Hvis jeg gjør sånn, så er det akkurat så dere kjører inn i tunnelen, dette er nesten GoPro-shot, altså. Så her nå er vi i GoPro-stadium. Som dere ser, så er vi rett og slett på motorveien, på vei til Kristiansand. Og der skal vi ta en liten kjapp pause, og chille den rett og slett i Kristiansand. Og så når vi har gjort det, så bærer turen hjemme. Og det har vært en ganske stilig tur så langt. Det begynner å bli kveld. Vi begynner å kjenne det i kroppene at, oh damn, vi har kjørt ganske lenge. Men festen stopper ikke enda. Festen stopper ikke før vi stopper bilen hjemme. Så han varer hele veien. Og det skal vi sørge for. Vi har musikk i bilen, ikke akkurat nå da, for nå filmer vi. Vi har musikk i bilen, vi har gifler. Hvis jeg ikke sponsorer, nei, men gifler var snill, ring meg. Flere kilo snop. Ja, vi har masse kilo snop. Vi har cola, vi har vann, vi har strøm, vi har alt, vi har lys, vi har alt det vi trenger, til og med GPS. Så som dere ser her, så er akkurat så dette å spille Euro Truck Simulator. I stedet for at dere får en Euro Truck Simulator-episode på tirsdagene, så blir det rett og slett en roadtrip-episode i stedet for. Det er jo litt kult. Nå vet du ikke hva tid jeg laster opp den her. Hva sier du nå? Life Truck Simulator. Ja, det er Life Simulator, rett og slett. Life Car. Real Life Car Simulator. Det er ikke hva dere får oppleve. Sånn er det altså å kjøre på motorveien til Kristiansand. Det er en ganske herlig følelse. Kan jeg tenke meg?
Nå er det ikke jeg som kjører da, for da hadde ikke jeg holdt kamera. Men ja. Så nå er vi 29 kilometer vekk fra Kristiansand. Så da ringer jeg deg opp igjen, rett og slett, når at vi er i Kristiansand. Og nå kommer vi til Kvernåstunnelen, så da er det på tide å kverne dette klippet av. Så da preaches vi. Og akkurat når jeg starter klippet, så blir vi sponset av ICA. Neida. Denne videoen har vært fullt av sponsor, men uten å faktisk være sponsor. Det er bare gratis produktplassering, og det må skje av og til. Men som dere ser, så er det jækla mørkt. Og vi kjører nå gjennom Kristiansands skumle og sketchy bakgater, fordi vi klarte å dille oss vekk, i bakgata da. I jakten på et toalett. Men nå er vi altså i Kristiansand, som sagt. Og turen bærer videre mot Egersund og Stavanger, og så til slutt til Haugesund, rett og slett. Og når vi er hjemme, da er vi hjemme, og da er reisen over. Men reisen er ikke over enda, fordi nå er det jo i Kristiansand. Og akkurat nå er det der det skjer. Unnskyld meg, jeg må bare hoste litt. Så vet du, dette er sånn der en «Oh my god, I'm an artistic film guy, because I make everything out of focus so that we have very pretty lights. Wow, so cool. This is Kristiansand if your eyes were completely out of focus and zoomed completely in.» Men som alle vet, så har vi ikke zoome-funksjon på øya, så vi kan ikke oppnå denne effekten. Beklager, men vitenskapen har rett. Det er som de sier i reklamene. Thank heaven for 7-Eleven. Nå står vi på bensinstasjonen, og det er akkurat nå, så er det nemlig rett og slett. Du skjønner, det er nettopp 12.24 på diesel. Og da vet du, da skal det fylles. Så Kristian står her, og han fyller bensin. Og jeg koser meg inn i bilen, og det er mye som skjer. Vi sitter her. Og jeg hoster, og vet ikke hva som skjer, men turen går videre, altså. Vi er på vei til Stavanger nå, fordi vi føler for det. Og han står der og fyller som en liten galning. For han liker å fylle. Han vinker og ser på hvordan han fyller bensin på bilen. Han liker å fylle bensin. Veldig koselig, og nå er det ikke morsomt lenger, for nå liker han ikke at jeg filmer den lenger. Så nå skal vi bare snu den sakte. Det var veldig innholdsrikt, ikke sant? Ja, det synes jeg. Rett og slett det er mest innholdsrikt klippet i hele denne turen. Som dagens bevis, så har vi akkurat nådd 1000 kilometer total kjøretid fra lørdag til søndag. Og det er ganske langt, det er 100 mile. Ja, det er helt fantastisk, ja. Det er helt fantastisk. Og turen fortsetter, og nå blir det kunstlys igjen. Woohoo! Look at those artsy lights. Uansett, vi er på god vei nå. Vi har akkurat gått inn i Rogaland fylke. Vi er på vei til Stavanger. Fordi det er der vi skal ta ferja til Haugesund. Så vi føler oss klar. Energien begynner å gå litt ut, men nivåene er liksom relativt greie nå. Så ja, det er ikke så mye mer å si enn at nå regner det da. Så nå får vi vaske bilen, og det er jo litt praktisk. Fordi det som de sier, det ordtaket, det er en rene bil, det er en rene sjel. Som dere ser, så har vi inngått noe skummelt. Vi har nemlig inngått Norges naturlige forhold. Og det er nemlig snøstorm. Som dere ser, så er det full gass på vindusviskerne. Og snøen pisker imot ruta. Mens vi sitter her i den varme bilen og kruser mot Stavanger på E39. Forhåpentligvis så kommer vi oss helt kjenne bort der. Fordi det er litt skummelt med snø. Du vet aldri, plutselig så fryser bilen til en isblokk. Og da sitter vi godt i det, for å se det sånn. Men, det er det som er så kjekt med eventyr. Det er nemlig den spenningen du føler av å være ute på landeveien og ikke se så veldig mye. Men faktisk så føler jeg vi ser mer gjennom kamera enn vi ser gjennom ruta, så det er jo litt kult da. Der ser dere folkens, kamerateknologien har rett og slett gått forbi det menneskelige øya.
Så med det så vill jag bara säga att denna resan tar oss nå till Stavanger. Så ska vi ta färja. Vi är i Stavanger om eller med på eller med färjekajen om cirka en timmes tid. Och så är det bara att vänta på färja och så ber turen vidare. Oj, och nu sklir vi lite grann här, ha. And we got it on tape and we get it in cash. Good night everyone. Och där stod vi. Natta var lång och dagen var lång. Men natta var snart omme. För det är snart midnatt. Men vi står i kolonne. Och vi står inte i kolonne över fjället. Nej då, vi står i kolonne i Stavanger. Det är något som inte är förväntat. Men tunnelen är stängt. Vet du om du ser det, men oj, se där vet du, det var sån där en wow, it's the movies. Because it's so dramatic and you can see the water on the window. Wow. Där är vi, oj, det var artistiskt. Ja, okej, andra vägen, den vägen vet du. Tunnelen är stängt. Ja, det står egentlig tunnelen stengt da, så nå må lære seg norsk grammatikk her. De lærer vel sikkert ikke det i Stavanger. Burn! Sorry Stavanger-folket. Jeg er litt trøtt. Uansett, der står det en fyr eller en dame eller hva som helst og koser seg med venting å si. Og foran oss har vi en truck. Hva er det dette er? Det er jo godt vanskelig å si da. Men ja, vi har varslet for i dag, det er da altså snø. Men når dere ser denne videoen, så er jo det vi har varslet der useless, så du vet dere i hvert fall at den datoen i dag da. Kristian, hva datoen i dag? 22. Den 22. februar var det litt snø på i Stavanger. På veien mot Mortavika. Det høres ut som når Kapten Sabeltan-plass, det er Mortavika. Heter det ikke noe sånt? Mortavika, ja. Ja, det høres ut som Kapten Sabeltan-plass, det. Altså, Mekjavik. Ja, det er liksom det. Så, ikke noe sering, men typisen. Den har sånn en kul sånn effekt, sånn en skjermeffekt. Den blinker skjermen, renner over. Ja. For første gangen. Så fort kjører vi. Ja, vi kjører faktisk i hele 0 km i timen. Kan du tro det? Kan du tro? Helt utrolig. Helt utrolig. Kan du tro, trolig. Vi har til og med ordspill på turen, det er bra. For første gang på hele turen så har batteriet gått en strek ned. Så det er jo godt å vite at Canon sine batterier, det holder godt. Å nei, jeg er ikke sponset av Canon, men Canon, vær snill og ring meg. Og det jeg venter på er at hjemme så er det gode seng. Den skal jeg sove i. Men vi skal på skolen i morgen da, så det er jo litt dumt. Men hvis vi ser på det positivt, så får vi utdannelse. Ja, og da kan vi få oss jobb. Og da kan vi få råd til å leve. Og dra på tur. Så, og handle i Sverige. Ja. Så ja, det er liksom det dagens budskap da. Gå på skole, gjør leksene deres, folkens. Det er, en statsmelding fra Mr. Lee Films til dere. Gjør leksene deres. Da får dere en slikkepinne av meg. Nei, det gjør dere ikke. Sorry. Jeg har ikke nok slikkepinne til det. Kanskje dere kan få en tanke. En spirituell tanke som går ifra hjernen min og utover. Bare sånn for å bekrefte at det faktisk er jeg som sitter og filmer. Tenk om du skal liksom... Hei, dette er sånn selfie-cam her. Dette er meg altså, det er jeg som har filmet. Det er ikke sånn voice-over som jeg har lagt bit på. Dette er virkelige saker. Jeg håper bare at disse klippene blir bra, altså. Hvis jeg kommer hjem og så er alt drit liksom, det har vært litt dumt. Det har vært veldig dumt. Det har vært veldig dumt, ja. Det er bedre enn ingenting. Da må vi ut på ny tur. Så kommer alt på nytt. Da gjør vi alt på ny. Ja. Ta det neste helg. Ja, ja. Ja, det går fint. Ingen problem. Og det var vi altså over kolonna. Men, here bad news everyone. If you're looking at the screen, lads, you can see that we are estimated arrival time is 23:43.
at the ferry is going at 23:45, so we'll have approximately 2 minutes for us to buy a ticket. It's going to be a problem, you see, lads. And now we're driving behind this real slow truck, man. Så det blir et problem, for å si det sånn. Så ja, vi kjørte nettopp 30-80 i zonen, og det var jo litt av et eventyr da. Jeg følte blodet rusha i kroppen, og følte meg skikkelig eventyrlysten, altså. Så du vet du på eventyr fra Stavanger til Haugesund, når du står i kolonna og en trøkk kjører foran deg. Uansett, med denne farten her så rekker vi det nok sånn akkurat, vil jeg tro. Dette er nesten jeg tippet i lotto. Det er ikke sikkert å vinne, men det er lov til å prøve for det. Så ønsker oss lykke til, og hvis vi blir støkk i kolonna i 50 timer til, så sier jeg ifra, altså, for det er sånn. Da skal vi til syvende få beskjed. Nå skjer det nemlig. Dommedagens time har kommet. Klokka er 23:40. Ferjevare skår om 5 minutter. GPS-en sier at vi kommer til å være på ferjekaien 23:42. Og vi må rekke å betale og gjøre alt det greiene der. Men du vet aldri, plutselig så har klokka på båten en annen klokkeslett. Og da er vi ødelagt så. Det dere får se nå er live footage, eller ikke live i det hele tatt, for dette er jo pre-recorded, men det er i hvert fall live reaction på alt som skjer. Jeg kommer til å filme hele turen mot kaien, og billettluka, og alt. Så ja, nå ser vi skiltet i full gang, det er så høy iso, du ser jo skiltet en gang nesten. Men ja, Mortavika, nå er vi her, ok? People, folket på YouTube, get hyped, get real. Nå skjer det, folkens. Her er båten. Nå må vi se om båten er her. Skriv i kommentarfeltet, tror dere båten er her? Ja, det hjelper ikke det. I hvert fall. Er det båt? Er det båt? Er det båt? Ser vi båt? Ser vi båt? Men nå må jeg gjemme dere litt, for nå skal vi betale. Så jeg gjemmer dere. Sorry. Men dere skal få lov til å være med. Hei, skal vi se. Jeg må betale med kort. Takk, takk. Og det, folkens, var sånn du bestiller billett på ferjekaien i Mortavika. Her er ferja. Dam, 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 dam. Nå skjer det. Uh-oh. Jeg vet ikke hvor godt fokus dette er på denne her nå, men det får noe. Vi står i kø. Vi står i kø. Og her er ferja. Mer akte. Folkens, mer akte. Hva føler du nå? Herlig. Ja, det er herlig reaksjon her. Som dere ser her, så er det et par biler som kjører ut av ferja. Jeg prøver å holde dette så stødig jeg kan, men jeg er ikke så veldig stødig ennå. Der har dere båten vi skal ta. Som betyr at vi rakte. Det var godt beregnet av ferjefolka. Og mens dere ser nå, skal dere få en flott liten reise inn i ferja. Se her, vet du. Var ikke det fint? Var ikke det flott bilde? Og det var da altså vår reise inn på bussen. Nei, på bussen, ja, hører du. På båten. Så nå får vi se hva som skjer neste gang. Og da, folkens, var vi på vei hjem. Det har vært en lang tur. Og dere har fått vært med på hostingen min. Så, ja. Jeg vil bare takke alle som har sittet på. Jeg vil takke Christian for å være en flink sjåfør. Og jeg vil takke Elise og kompani i Askim for å være et godt selskap. Jeg vil takke snøen på radioen. Jeg vil takke snøen i virkeligheten. Og jeg vil takke han kolonnemannen som sa at det var sikkert godt til ferja, eller til kolonneskogkjøren. Jeg takker deg for at du ikke maste alt for mye. Yes, det høres ut som, det høres ut som en grei estimasjon av mitt mas. Så med det, så sier jeg meg takk og farvel. God natt, sov godt. Hvis dere ser denne videoen som midt på dagen, så bør dere selvfølgelig ikke sove, da. Men, ja. Hvis du ser den klokka 12 på natten, for eksempel, så kan du legge deg.
Og da er det god timing, for med klokka er nå 0.42. Så, og i morgen skal vi på skolen, så... Whoop, whoop, sier vi da. Men, it was worth it. Alt var verdt det. Fordi vi fikk en kul tur til en kul plass. Og det er det som betyr noe. Og med det, så har jeg sikkert sagt for 50 gang, så sier vi ha det bra. Er det siste kommentar, Kristian? Nei, for å se neste gang hva som skjer. Ja, det her også er en rimelig kommentar. Så ja, da snakkes vi neste gang. Tusen takk for at dere så på. Ha det bra. Ha det bra.